folkens, hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag skal vi spille YouTubers Life, som dere sikkert ser i bakgrunnen her. Så har vi YouTubers Life. Nå loader vi. Så hvis dere vil ha en serie på dette. Det er lenge siden jeg har spilt, så nå må vi lage et video her, for nå mister vi abonnenter. Jeg hadde 6003. Vi spiller League of Giants. Gameplay, start video. Yes, next. Jeg har kjøpt alt det der jeg har kjøpt. PC-en, skjermen, mikken, webcamet og tastaturet og mus-trøy. Og headset da. Ja, og spill. Nå la meg på å spille en video. Ja, videoen er ferdig. Nå må vi redigere. Dette har jeg ikke spilt før. Yes, det går veldig fort å redigere den. Men folkens, jeg viser det til dere vil at jeg skal spare til webkamera. Så skal jeg gjøre det. For jeg sitter jo på stasjon. Det blir så videoen nå igjen. Ja, drit i studiet. Setbox 360. Og vi har råd til den. Vi har 22 kroner, og jeg er som er sultne. Nå må jeg etter. Den kommer snart, tre. Og vi er litt trøtte, da kan vi faktisk lage en video først. Denne gaming video. Det blir, denne gangen blir det Summer, nei, Empire Planet 2. Dette er del 1, folkens. Next.
Nå får man abonnenter. Ja. Nei, pausen var ødelagt. Pip. Vi betaler 15 kroner i vår virksomhet. Fillen! Oh. Og da kan vi ikke legge ut videoer hvis den er ødelagt. Nå er det bare å fikse den. Etter med å sove. Sleep. Fann er trøtt. Nå tenker jeg vi går etter frokost, først og alt. Det er godt å ha åte på dagen når du slipper, når du ikke enten skal lage videoer eller på jobb. Eller liksom, ja, studere. Alt er godt, men det er best når jeg er på jobb da. For da tjener jeg jo penger. Jeg tjener penger på YouTube, da, men det kan liksom ikke være en jobb i spillet, på en måte. Så nå kommer en person og fikser den. Skal, hvis vi slipper, eller så vil pitte litt til, sånn at den er klar, så kan vi gå ut på dagen og ha det kjekt. Nå kan vi gå ut. Nå må vi til frokost og alt det, det er digg. Så vi må jobbe. Du tar med den svaret lengst, vi får mest penger for, som sagt. Det var to, men nå skal vi vaske. Ja, og nå venter vi bare til han kommer tilbake. Vi var på jobb i 4 timer. Litt mer, for han er ikke så trøtt. Og ja, derfor går vi ut en gang til, og, men vi gjør ikke den samme jobben nå. Sånn, nå kommer klokka opp igjen, men nå må vi legge ut mer videoer til deg, for nå har vi bare gått nummer 13 siden, og nå går vi ned, så yes. Vi skal faktisk lage en video. Og det skal være Summer City, ja, det er Summer City Project. Ja. Da etterpå, vi har lagt, eller vi avslutter episoden, denne episoden her, med at vi legger oss etterpå. Ok, ha det, folket.